er det neste taler, Martin Kolberg. Og det er en glede for meg å introdusere og gi ordet til Martin fra Landsstyret. Vær så god, Martin. Tusen takk for det, Terje. Og kjære gode partifeller. Arbeiderpartiets historiske oppgave er å være den samlende kraft på venstresiden i norsk politikk. Og det programmet vi diskuterer og de to innledningene vi har hørt fra Jonas og Hadia her på landsmøtet, bekrefter vår plass og vår oppgave. Vi inntar igjen plassen som styrings- og framtidspartiet. En utvikling for framtiden som bygger på fellesskap, likhet og rettferdighet. Det er honnørord, men det er viktige og helt avgjørende ord for Norge. Høyrepartienes påstand om at mindre fellesskap og aksept av ulikhet er en riktig retning for Norge, må sosialdemokratiet bekjempe. Gjennom programmets konkrete politikk skal vi bekjempe høyresiden i samfunnet. Men enda mer, og det er mitt viktigste budskap, kjære partifeller, det er også deres kulturelle arroganse og stadige forsøk på å skape tilslutning til at skjevfordeling av økonomi og sosiale forskjeller er det normale og riktige for framtidens Norge. Som Hadia sa, se på NHO. Se på Almli, som står fram uten sensur, uten omskrivinger og med trygg arroganse og sier «Nå må arbeidsfolk gå ned i lønn». Hva forteller dette landsmøtet? Og det forteller at vi står i en samfunnskamp. Vår oppgave er å beskytte fagbevegelsen for alt hva det er verdt, kjære partifeller. Ikke bare for å beskytte fagbevegelsen, men for å ivareta norske lønnstakere og arbeidsfolks posisjon for framtiden. Det siste. Det rød-grønne samarbeidsalternativet er vårt redskap. Takk til Jonas for hans tydelige budskap om at denne regjeringen han nå skal lede skal bestå av Senterpartiet, SV og Arbeiderpartiet. Tusen takk.